Misjonens lokale nyheter. Vi begynner denne ukens lokale nyheter ved noe som heter Vestlandsnytt, som åpenbart har en innringer funksjon, hvor man kan ringe inn og fortelle etter alt, så kommer det på trykk. Ja, god dag. I dag ringer jeg for å fortelle at jeg ikke kommer til å stemme ved stortingsvalget. Ingen parti fortjener noe å stemme, sier Øystein Storeide. Hvorfor ikke? Jeg har gått den tunge vegen til butikken og kjøpt meg DAB-radio. 500 kroner kostet han. Men da jeg kom hjem, synte det seg at det kom bare susing ut av radioen. Jeg må vel gå skole for at han skal verke. Nei, jeg kom ikke til å stemme før FM-nettet er tilbake igjen, sier han. Der, det blir ikke noe stemme der, altså. Nei, det gjør nok ikke det. Storeide mener jeg faktisk vi har vært borte før. Jeg lurer på om han er representert i en av bøkene våre også. Er han det? Lurer på det. Om det var han som mente at kvinner skulle være på kjøkkenet og sånt. Jeg lurer på det. Er det han? Jeg tror det kanskje er han. Det ringer en bjelle i hvert fall. Det virker jo ikke umulig. Skal til en liten overskrift i Ringsaker Blad, som selvfølgelig har et litt ordspill også. Gikk bæsjerk i banken med æ, altså som i bæsj da. Gikk bæsjerk i banken. En ruset mann i 20-årene skapte uhygge i Moelv sentrum søndag morgen og toppet det hele med å drite i banken. Det er litt flott da. Vedkommende har rett og slett gjort sitt fornødende på gulvet inne i minibanken til Sparebanken 1 Hedmark. Et lite hyggelig visitkort som heller ikke luktet særlig godt. Det var ingen stor overraskelse kanskje. Nei, det vil jeg. Urokråka reivende utstillingen utenfor butikken innsida ødela en persienne og rev og flere blomster. Her har vi en som har gått bananas altså. Avisene utenfor Narvesen fikk seg en luftetur før flere av dem endte i en søppeldunk. Det jeg synes er litt synd er at folk enten er gærne eller drita når de gjør sånne ting. Det hadde vært fint hvis det var en vanlig demonstrasjon. Vet du hva, nå er jeg lei av den butikken. Nå driter jeg på trappa til den. Ja, jeg går bæsjerk. Ja, rett og slett. Det er fint det. Vi skal til Varden, som kan melde følgende. Det brenner ikke i Porsgrunn. Dersom du tror det brenner i Porsgrunn, så tar du feil. En stor røyksøyle er synlig fra flere steder i Porsgrunn. Det er ikke brann, men et firma som holder på med å herde plastikkrør. Det legges nye rør, og i disse rørene er utgangspunktet litt myke. For å få dem harde, må det sendes varmluft gjennom dem. Arbeidet vil pågå utover kvelden, og vi tar ca. 6 timer. Det har kommet inn flere meldinger til 110 Telemark og Brann, og Porsgrunn Brannvesen har hatt en utrykning til stedet. Ja, nydelig. Brann er ikke brann. Vi skal avslutningsvis ta med en fantastisk overskrift som antagelig aspirerer til å bli titel på en ny bok, hvis vi skal komme med den på et tidspunkt. Ja. Halvdød katt var parykk. Det blir ikke bedre enn det. Nei. Jeg gjentar den gjerne. Halvdød katt var parykk. Vi skal til Haugesund. Søndag ettermiddag fikk politiet melding om at det var en halvdød katt i veibanen på E134 mellom Plantasjen og Opelbygget. Når vi får slike meldinger må vi ut og sjekke, slik at dyret som lider i det minste får avslutte lidelsen, om ikke annet. Ifølge melder var det liv, men katten var halvdød, sier operasjonsleder Tore Frøyland. Politiet fikk melding om hendelsen 16.30-tiden og rykket ut. Det viste seg at det ikke var noen katt, men en parykk. Det skjønte vi vel i og for seg ut fra overskriften. Ja, det skjønte. Men det synes jeg er riktig så flott. Ja. En litt livlig parykk, kanskje, av Trump-standard. Blåst litt i veikanten da. Ja, vært veldig rask på å ringe denne fyren, som ikke har tatt seg tid til å gå ned og sjekke denne katten og se hvordan den egentlig har det. Bare at det har blaffet litt i vinden. Her er det en katt, ja, den er men, der vi ringer. Enn sier han, hvis parykk det var, som dreit i at han mistet den og bare kjørte videre. Men han har jo åpenbart skjønt. I kabrioleten sin, antagelig. Ja, men han har jo skjønt at hvorfor har jeg på meg denne? Det ser ut som jeg har en katt på hodet. Ja. Så det at han har kastet den, det er jo det er forståelig. Altså. Ja, ok, det var det vi hadde.